nokre grunnmurar, men ikkje lenger. Den høge renta har tatt hardt på for ein av dei største husbyggarane i Telemark. Nå har vi mått nedbemanne med 30 personer, så det en direkte årsak til at renta nå har vært høy over lengre tid, og vi har ikke klart å skaffe nok arbeid til folka våre. Her i Langesund får de bare føre opp grunnmurer, men må vente til flere bostader solgt før de kan bygge videre på reisverket. Appetitten etter nye bostader har fått seg en kraftig smell som følge av dagens høye rentenivå på 4,5%. Og der blir den trolig liggende en god stund til. Når vi har sett på ny informasjon om den økonomiske utviklingen, renter ute som har steget, kronen som er svakere enn vi la til grunn, det kan se ut til at lønnsveksten i år blir litt høyere enn anslått, og aktiviteten i økonomien har vært litt høyere, så er vår vurdering at den informasjonen kan tyde på at det kan bli behov for å holde renten oppe noe lenger. Sentralbanksjefen er tydelig på at de enda ikke har tatt en avgjør på om renta skal opp eller ned i tida framover. Sjeføkonomen i DNB Markets har følgende analyse. Jeg tror det er betraktelig mer sannsynlig at neste renteendring blir et kutt enn en heving. Hun tror på rentekutt i desember. Og akkurat det ville være godt nytt for husbyggeren. Jeg tror bare vi må stå i det her, og så får vi i hvert fall håpe at renta ikke går noe videre opp.